Nikias Arndt. Ah, Edvald er med. Det er Nikias Arndt. Dette er en bra duo. Arndt setter han foran. Det er et real spurtoppgjør. Kan bli mellom disse to. Og så stopper Benatti opp. Han setter altså Albasini fram i stedet. Edvald kjører fra Nikias Arndt. Fortsett! Ja, det er... Fortsett! Han er stiv. Det var akkurat der du sa han skulle gjøre det. Kjør! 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 Tyskeren er stiv. Nikias Arndt. Dette klarer ikke å tette. Kom igjen! Ikke gjør noe dumt. Ikke gjør noe dumt i rundkjøringen her nå. Og så akselerer ut. Kjør på! Kjør på! Ja, da Nikias Arndt er stiv. Han klarer ikke å tette det. Nei, han ser seg tilbake i håp om å få hjelp. Men det er ikke noe hjelp å få. For her kommer Edvald Boasson Hagen. Og han er suveren. Vi tar noen avstander. Ja, det er vel ikke et problem. Det er 5 sekunder. Edvald har 5 sekunder. Ja da, kom igjen. Dette tar de ikke igjen. 1,5 kilometer igjen. Kom igjen, Edvald. Der forsvinner han. Nei, de har gitt opp. Ja, der kommer denne her. Det er en ganske krevende kurve. Det er litt utfor bakke her også. Ja, det er 2 mann fra Orica Scott, men hvem som er hjelperytter og hvem som ikke er det, det kan du lure på. Hvor langt bak er Arndt? Arndt er for langt bak, vel? Ja, nå har han fått Pelle Bern igjen. Dette kan du ikke rote bort. Skal vi ta en avstand igjen? Han kommer til kilometersmerket, og nå er Nikias Arndt sliten, mens Edvald Boasson Hagen er på vei mot sin tredje etappeseier i Tour de France! 1 kilometer igjen! 6,8 sekunder, det klarer ikke Nikias Arndt å ta på 1 kilometer. Ja, men det er tellelinse. Kom igjen! Det er fortsatt 290 grader igjen for deg, Edvald Boasson Hagen, før du ser målseilet 400 meter fra mål. Han graver dypt nå. Det har du gjort i snart 3 uker. Ja, forsiktig nå, kommer det neste. Ikke for langt ut der da! Han er stiv, Edvald, også, men det skulle bare mangle. Pinne, men det er tyskeren nå. Og det er Nikias Arndt, han forsvant og trett ut i gjerdet. 6-7 sekunder bak. Nå, der er du, den snilleste gutten i klassen! Den godeste gutten fra Rundsbygd! Kom igjen, Eddie! Hele veien, 250 meter igjen. Kjør, vi har ventet siden 2014. Da vant Alexander Kristoff 2 etappeseire. Edvald, må vi helt tilbake til 2011. He is back. Eddie the boss. Eddie the boss. Ja da. Vi har vunnet etappe. Ja, det er da, så bra, selv. Det skal du få. Takk. Lite klem. Ja da! Jævlig bra.